Arbeiderpartiet la søndag sin valgkampåpning til Ny Kronborg skole på Løvstakken i Bergen. I vinter ble Frelsesarmeen først nekta en permanent leieavtale på skolen av Fremskrittspartiets kulturbyråd, som senere snudde etter press fra Arbeiderpartiet og KrF. Søndag var Gahr Støre på skolen. Vil det være rom for Frelsesarmeen og andre religiøse aktører på offentlig bygg hvis Arbeiderpartiet styrer? Nå kjenner ikke jeg den saken, og hva man bestemmer i Bergen for Bergens politikere til ansvar for. Men det jeg har lært av Harald Schjelderup, som er en god kollega av meg, det er jo at skal vi løse mange av de oppgavene vi har i vårt samfunn, sosialt, integrering, deltakelse, så må de frivillige og ideelle med. Selv om de er religiøse? Ja, selv om de er religiøse, og Frelsesarmeen har en lang tradisjon i å gjøre uvurderlig sosialt arbeid i det norske samfunnet. Og jeg tror at vi kommer ikke til å klare å løse mange av de oppgavene om ikke vi får til det samspillet bedre, mobiliserer nye, det vi kaller omsorgsressurser. Også for det finnes på en god måte, slik at vi respekterer kommunalt regelverk og så videre, men der er jeg opptatt av at det regelverket kan utvikles, slik at det også åpner dørene for flere. Men nå har jo Frelsesarmeen et syn i homofilispørsmålet, som gjør at mange mener at, at det er vanskelig å samarbeide med dem. Men du mener at det er ikke problematisk i forhold til for eksempel å leie offentlig bygg? Altså her må vi kunne skille mellom saker. Man kan være uenig i saker, og vi har et mangfold i Norge vi skal respektere. Så må vi ha en fornuftig politikk for utleie av offentlig bygg, men jeg mener generelt sett at vi må se mer på den ressursen de frivillige og ideelle er, deres evne til å nå ut til folk og få dem inkludert, og at vi må ta med det i måten vi planlegger også i byene. Og så er det sikkert spesielle regler her i Bergen som er tilpasset situasjonen lokalt, men som land så vil vi ha all glede av å få bedre dialog, bedre samarbeid mellom statlige, kommunale og frivillige ideelle krefter.